X on the Beach Sverige ble en av deltakerne kastet ut av programmet da hun slo til en annen deltaker, og nå har hun vært vitne til en litt lignende hendelse i den norske utgaven. Situasjonen mellom meg og Christian var rett og slett bare at jeg fikk glo på meg og fikk utrolig vondt. Au, fitte! Au, for faen! Og så snur jeg meg rundt. Jeg går selv til produksjonen og spør om jeg vil snakke med dem, for jeg var ganske sint. Jeg bruker aldri å reagere på denne måten her når jeg får vondt, men etter litt alkohol så var det det som skjedde. Jeg trodde også at vold egentlig var nulltoleranse inne på X on the Beach, noe vi fikk vite på forhånd. Så jeg synes det er litt rart at det ikke ble tatt mer, liksom, at det ble ikke tatt litt hardere. Jeg har en viss forståelse for at Vivian reagerte mer eller mindre instinktivt da hun ble brent av en sigarettglo på et bart lår. Men det er ikke greit å slå. Produksjonen snakket med Christian etter hendelsen. Han og Vivian skværa veldig fort opp og ble venner igjen. Han var ikke interessert i at hun skulle sendes hjem. Når det skjedde så fryktet jeg faktisk ikke å bli sendt hjem. Jeg ønsket henne faktisk at hun skulle dra hjem der og da. Du sier ikke unnskyld fordi... Hvorfor skal jeg ikke unnskyld? Hadde du vært ydmyk nå, hadde vært unnskyld? Hvorfor i helvete skal jeg være ydmyk når jeg gjør noe dritunge? Eller er det bare generelt fucking dum? Nei, jeg er ikke det. I dag så angrer jeg selvfølgelig veldig på det jeg gjorde. Jeg er veldig fornøyd med hvordan ting ble, og hvordan egentlig alle parter tok det. Og jeg og Vivian er jo venner i dag, liksom, så det er ikke noe problem.